Er du singel? Da skulle du ha vært her, for her kryr det av mennesker som er på jakt etter en partner. Oss er nemlig på singeltreff. Og der ser det riktig så flott ut. La oss by opp på et glas vin og spørre hva hun heter. Jeg heter Rose, og er, som du sikkert har skjønt, singel, eller enslig. Bor alene, sovner alene, våkner alene, kjært barn har mange navn. Ja, så enkelt er det å komme i kontakt med folk på singelklubb. Foreløpig så var jeg ute og sonderer terrenget litt. Bare se, men ikke røre. Vår nye venninne Rose er en av stamgjestene, og hun kan fortelle oss mye om fordelen for en kveld som dette her. Man slipper å bruke den første halvtimen på å lure ut av menn om de er i et forhold. Ikke at jeg ikke har ligget med gifte menn før. Men det stopper jo på en måte der. Det er liksom, ja, når de har feid over Rose, så skal de liksom hjem til konene sine igjen. Da skal de være skikkelige, og da skal de tenke langsiktig, og jeg elsker jo Beate og hele den livsløgnen der. Et helt lokale fullt av beilere er en god start. Harald, veldig flott navn da. Takk, takk. Veldig. Det var hyggelig sagt. Men til sjuende og sist må også kjemien stemme. Men kan jeg spørre hvor gammel du er? Gammel jeg er? Ja. Det vil du gjerne vite. Det vil jeg gjerne vite. Det spør du om med en gang. Ja. Ja. Jeg er i slekt med månene. Jeg er i slekt med tidevannet. Jeg er i slekt med bølgene. Ja, kanskje jeg er 10 000 milliarder år gammel, jeg. Sett fra et kosmisk ståsted. Fra et annet ståsted så er jeg kanskje 18. Kanskje nettopp fylt 2. Ja. Ja, du kan godt finne noen andre å snakke med. Det er helt greit for meg. Jeg har et veldig godt og uendelig rikt liv uten deg. Ja, takk. Ja. Ha det. Lykke til. Jeg tror det er viktig å tenke på det at selv om jeg ikke har funnet mannen med stor M, så er det på en måte at det er ikke meg det har vært noe galt med. Altså, det er lett å bli liggende gråtende i fosterstilling i dusjen og klandre seg selv. Men jeg pleier å minne meg selv på det at Rose, du er fantastisk. Det er mennene du har møtt som har vært høkka. Nei, det er ingen grunn til å miste motet. For et sted der ute, så finnes det nok en helt spesiell person for oss alle.